Gratulerer med dagen, godt folk. Arbeidere i alle land, forene der, ble det sagt i 1890 første gang. Det var forløperen til 1. mai. Og i 130 år så var det demonstrasjonstog på 1. mai. Nå er vi i en verden der det er pandemi, og vi må ta dette digitalt. Så derfor er det en glede for meg som leder i LO Vestmar og ønsker velkommen til denne 1. mai-feiringen. Og først ute så er det Øyvind Olsen ifra SV. Øyvind er leder av Kragerø SV, og han sitter i formannskapet og har lang kommunalpolitisk fortid for seg. Så dermed så sier jeg takk for meg så langt, og velkommen til deg, Øyvind Olsen. Kamerater, gratulerer med dagen. For andre gang så opplever vi nå at vi må sende 1. mai digitalt. Og bakgrunnen er jo et godt eksempel på den globaliseringen som vi har sett nå i flere tiår. Og for at vi skulle få en slutt på dette her, så det første som må gjøres, det er jo at verdens ledere, både lokalt og globalt, at de innser problemene som egentlig ligger bak. Og det er ikke tvil om at vi opplever globaliseringen på den måten vi gjør, på grunn av at det er store forskjeller mellom fattig og rik, og mellom folkegrupper. Og derfor så opplever vi også både fattigdom, sult og store folkevandringer. Og det, for å få slutt på det, så må vi stå sammen. Det må være solidaritet, over hele, ikke bare lokalt, men over hele verden. I Norge så har det i mange år vært en politikk som har prioritert å gi skattelette til de rikeste og de som har hatt mest ressurser. Mens de som har vært på andre siden har fått mindre og mindre å leve av. Og for at vi skal få snudd denne trenden, så er vi avhengig av at vi står sammen, kamerater. Vi må styrke det lokale demokratiet. Og vi opplever det, og har opplevd nå siden forrige valg i Kragerø, at ikke bare blir økonomien dårligere, vi får gjort mindre og mindre, mens prioriteringen av den økonomi vi har, den går bare til høyre sida, og ikke til de som trenger det mest. Derfor så er det dessverre noe av det første vi gjorde, det var å ta vekk det som vi i forrige periode fikk innført med, når det gjaldt sosialtrygd og barnetrygd. Og det viser egentlig hvor hjerteskjærende den politikken er. Tilsvarende er med de tiltak som vi har jobbet med flere år for å få til utbygging og styrking av lokale plasser i Kragerø. Jeg tenker på det som skjer i skjærgården generelt. Vi har tidligere hatt en felles oppfatning av at vi ønsker fast bosetting over hele skjærgården. Og hvis man først ønsker det, så må man også være villig til å ta konsekvensen av sine ønsker. Det har dagens styre i Kragerø dessverre ikke forstått. Og vi går nå mot et valg, kamerater. Nå må vi sikre at vi får en styring i det landet her som vil prioritere at lokaldemokratiene, altså kommunene og fylkene, får bedre økonomiske rammer. Kun gjennom det så kan vi få styrka også lokaldemokratiet i Kragerø. Fortsatt god feiring av dagen. Takk. Neste taler, det er Jone Blikra. Jone er tredje kandidat for Arbeiderpartiet ved høstens valg. Han har vært ordfører i Kragerø, er nå gruppeleder.
for Kragerø Arbeiderparti. Og med det så sier jeg velkommen til deg, Jone. Ordet ditt. Sommeren 2019 sto fire latviske arbeidere i en bygård og pusset mur i Skien. Vi var leid ut for 196 kroner i timen. Selv fikk de utbetalt 30 kroner i timen. Sommeren 2020 jobbet en større gruppe med thailandske arbeidere og plukket jordbær på en gård i Telemark. Vilkårene var så dårlige at de grillet en overkjørt grevling for å få middag i Telemark i 2020. I 2021 har renholdsarbeidere på norske hotell kun 2 års garanti for jobb. På grunn av anbudsregimet må de søke på sin egen jobb annet hvert år, og ansiennitet betyr ingenting. For 2 måneder siden utlyste en kommune i Telemark 13,67% stilling som helsefagarbeider. Er 1. mai fortsatt relevant? I aller høyeste grad. I 1969 ble Olof Palme intervjuet av BBC. Han fikk spørsmål om hva han ønsket at hans ettermæle skulle være. Han svarte da at det har jeg aldri tenkt på. Det vil kun føre til passivitet og lite handlekraft. I dag så diskuterer vi om sosialdemokratiet er relevant. Det er sosialdemokratiet som har gitt arbeidsfolk rettigheter. Det er ikke en relevant diskusjon. Det viktigste er å se oss selv. Vi må kunne historien for å håndtere fremtiden, men vi må erkjenne dagens utfordringer. Vi må ta dagens utfordringer på alvor. Vi må ta arbeidslivet anno 2021 på alvor. Historien er viktig, men hverdagen er viktigst. Vi må ta inn over oss hva som skjer i dag. Ingenting blir bedre eller løser seg fordi det var verre, eller kanskje bedre før. Mange av oss er foreldre til en generasjon som kommer til å være den første generasjonen på over 100 år, som kommer til å få det dårligere enn den som har gått før dem. Det sier jo en hel del, og hva gjør vi med det? Jeg står ikke her i dag og har svar, men jeg står her med en mulighet. 1. mai er for alle. Vi må sikre arbeidsfolk de beste forutsetningene og de beste vilkår. Vi er midt i en pandemi. Den viser oss at vi er sårbare. Ingen av oss vet hvordan verden blir. Om det i hele tatt blir helt normalt igjen. Forskjellen i Norge har dessverre økt år for år. Høyrepolitikk bidrar til det. Og nå er det forsterket under koronaen. Det er i krisetider vi ser verdien og behovet for et sterkt fellesskap. Arbeiderbevegelsen har aldri sviktet i krisetider. Og det vi i Arbeiderpartiet legger i det, det er en sterk offentlig velferdsstat. Velferdsstaten er en skjør bygning. Den kan gå i stykker. Arbeiderbevegelsen må forsvare den mot jeg-partiene, som vil ødelegge vi-samfunnet. Vi skal ha et trygt arbeidsliv. Folk skal ha et arbeid som er trygt, der man blir ivaretatt og får den lønna man skal ha. I 2021 er det fortsatt arbeidsfolk som blir utnyttet og herset med. Sykehusen skal være der for alle, uavhengig av lommebok. Og et solid trepartssamarbeid der vi finner løsninger sammen. Arbeiderbevegelsen har alltid stått for frihet, likhet, demokrati og solidaritet. Men vi kan aldri ta det for gitt. I gode tider har solidariteten dårlig kår i dette landet. Mange blir seg selv nok. Egoismen vokser. Arbeiderbevegelsen sine verdier og svar kommer til syne når folk kjenner på usikkerheten. Selv en Høyre-regjering måtte sette Høyre-politikk på vent når folk trenger trygghet og forutsigbarhet i sine egne liv. Høyrepolitikk virker ikke når folk og samfunnet generelt trenger styring som har tuftet på solidaritet. Men solidaritet er ikke et grunnstoff som finnes i naturen. Samfunnet og folk må ville og velge. Det er det det dreier seg om nå til høsten ved stortingsvalget.
Høyrepartiene sin snikende politikk, som sakte men sikkert dreier samfunnet vårt bort fra fellesskapstanken og solidariteten, må erstattes. Sosialdemokratiet og vår lange og stolte historie knyttet til samarbeid med fagbevegelsen virker. Den har virket før, og den virker nå. Jeg er overbevist om at troen på fellesskap og solidaritet er svaret på og også løse fremtidens utfordringer. Takk og gratulerer med dagen. Ok. Årets hovedtaler, det er Tobias Drevland. Han er herifra Kragerø. Han står først på Rødts liste i Telemark. Og han har tidligere vært leder av Rød Ungdom sentralt. Og hvis han er heldig, så kommer Tobias på Stortinget. Og det kan også Jonny Blikra gjøre, som jeg allerede har hørt. Men vær så god, Tobias. Ordet er ditt. Kjære kamerater, kjære venner, gratulerer så mye med dagen. I dag skulle vi alle ha vist oss i vårt fineste tøy, gått i tog sammen med faner og flagg og tradisjonen tro, spist lapskaus på Folkets hus, men slik ble det ikke på grunn av pandemien. Likevel er jeg utrolig stolt av å kunne stå her, akkurat her i Kragerø, digitalt sammen med dere på dette digitale arrangementet. En gang dere så var Norge et fattig og urettferdig samfunn. Mange jobbet hardt, og de levde kort. Et lite mindretall hadde store formuer, men det norske folk, ja, de ønsket seg forandring. De organiserte seg og krevde rettferdighet. De ville ikke bare gjøre slutt på det å stå med lua i handa. De ønsket seg et annet Norge. Et sosialistisk Norge. De ville ha et Norge der de store beslutningene ble tatt sammen i fellesskap, og ikke bare der beslutningene lå hos den øverste rikeste prosenten. Så langt kom de aldri, men de skapte et fellesskap som forandret Norge. Nettopp fordi de sikta så høyt. Retten til ferie, 8-timersdag og pensjonsordningen har jo ikke blitt gitt av noen bedriftseier eller noen politikere som en gave. Det at vi har en velferdsstat, et offentlig sikkerhetsnett og offentlig skole, det er jo ikke noe som har kommet av seg selv. Det har kommet fordi arbeiderbevegelsen gjennom over 100 års kamp har kjempet fram godere rettigheter som gjør Norge til et av verdens beste land å bo i. Det gjør meg vanvittig stolt, men vi er ikke i mål. Derfor må drømmen om et annet samfunn, om sosialismen, det må ikke bli bare med drømmen, det må kjempes for hver eneste dag. Men kjære kamerater, vi står midt i en krise, og i enhver krise så finnes det de som står ved fronten. Og til alle dere som jobber på sykehjemmet, i barnehagene, på skolene, dere som jobber på matbutikken, jobber med renhold, kjører bussene våre, henter søpla, holder produksjonen i gang på fabrikkene eller også produserer maten, tusen takk skal dere ha. Uten dere hadde Norge stoppet opp. Og dere fortjener mye mer enn bare litt klapping og ros i festtaler. I motsetning til NHO så mener Rødt at arbeidsheltene våre, de fortjener en skikkelig lønn, de fortjener skikkelig arbeidsforhold, og de fortjener større respekt. Men det har i denne tida blitt snakket mye om de såkalte samfunnskritiske yrkene. Og nylig debatterte jeg med et unge Høyre-medlem som var fortvilet over at jeg hang ut de aller rikeste i Norge. Hun mente at Norge trenger alle yrkesgrupper. Mitt svar til det er nei, vi trenger ikke alle. Exit-gutta, velferdsprofitører eller bolighaier, disse kan se og få seg mer samfunnskritiske jobber, spør du meg. Men kjære venner, vi har ikke bare en koronakrise, vi har også en forskjellskrise. For i koronaåret 2020 så fikk vi 21 nye milliardærer i Norge. Og dette skjer det samme året som 200 000 mennesker var helt eller delvis arbeidsledige. Aldri før i nyere tid har Norge hatt så mange ledige. Og mange av dem går nå en usikker sommer i møte, uten feriepenger som kommer inn på kontoen. Kamerater, 115 000 barn vokser også opp i fattigdom i Norge i dag. 10 000 av disse i vårt eget fylke, her i Vestfold og Telemark. Og hva er konsekvensene for disse barna? En anonym gutt er sitert på Barne- og familiedirektoratet sine egne nettsider. Når man ikke får vært med vennen sin i bursdag fordi man ikke har råd, slutter de til slutt å spørre om man vil være med. Vennen blir borte, hilsen gutt 18. Og det her skjærer i hjertet. Og da er det skammelig at så mange av kommunene i Norge, også her i Telemark, tar barnetrygda fra barna som trenger disse pengene aller mest, samtidig som regjeringen og stortingsflertallet ikke har klart å øke barnetrygda slik at det virkelig monner. Men venner, til høsten så skal vi ta Kragerø-politikk til Stortinget når vi skal lovfeste at barnetrygda skal holdes utenfor beregning av sosialhjelp, og ikke nok med det, barnetrygda, den må dobles.
Men etter 8 år med høyre regjering, mine venner, har vi til det kjedsommelige hørt at velferden, den må kuttes. Det er feil. For det er jo ikke rart at vi får mindre penger til velferd når høyre regjeringer de siste 20 årene har kuttet 62 milliarder kroner i skattene. Vi har råd hvis vi vil. Vi trenger mer, ikke mindre velferd. Og for Rødt er kampen mot Forskjells-Norge vår aller viktigste sak. Vi ønsker færre milliarder til milliardærene og mer milliarder til vår felles velferd. Og derfor så velger vi gratis ferje, prøveprosjekter med gratis kollektivtransport og framfor skattekuttet de rikeste. Derfor vil vi ha gratis tannhelse, gratis SFO for barn 1. til 4. klasse eller økt barnetrygd, framfor å fjerne formuesskatten. Og derfor ønsker vi gratis skolemat fra elever fra barneskolen til videregående, i stedet for å kaste milliarder etter velferdsprofitører. Så venner, hvis vi sammen til høstens valg bestemmer oss for mer velferd til vanlige arbeidsfolk framfor å kaste enda flere milliarder etter til de som har mest fra før, kan vi sammen få til et skikkelig vendepunkt i kampen mot Forskjells-Norge. Men kamerater, vi står også overfor en klimakrise og en naturkrise. Og samtidig er det noe vi telemarkinger vet, så er det at vi skal være stolte av industrien vår. Og i industrien finnes mange av løsningene i tida framover. Det er i disse dager mange planer for nyetableringer av industri i fylket vårt. Batterifabrikker, produksjon av grønn hydrogen eller grønn ammoniak, for å nevne noe. Og samtidig så er sementfabrikken til Norsum Brevik i ferd med å bli verdens første fabrikk som skal lage nesten utslippsfri sement. Nylig så jeg Kragerø-filmen, som virkelig er en påminnelse på hvilken aktivitet det var her i Kragerø før i tida. Folkefestene var hver gang man sjøsatte et nytt skip fra Tangen Verft, eller at det ble produsert sikringer på sikringen, sølvtøy på Mylius og klær og undertøy på trikotasjen. Dette er produkter det til stadighet og i dag som hovedregel står Made in China på. Så, mine venner, jeg skal ikke bli nostalgisk, jeg var ikke engang påtenkt på denne tida, men når vi framover skal ut av fossilalderen og inn i framtida, så er løsningen mer fornybar grønn industri, og ikke mindre. Derfor ønsker Rødt en ny industrireising i Norge, en aktiv statlig næringspolitikk som skal skape nye grønne arbeidsplasser og aktivitet i fylket vårt. Vi vil opprette et eget industridepartement og et eget industrifond for hjemlige investeringer, og vi ønsker å stanse nye kraftkabler som NorthConnect samt melde Norge ut av ACER. Slik at vi kan bruke all den grønne kraften vår på norsk industri her i Telemark, i stedet for å kjøpe kullkraft tilbake fra Europa. Og er det noe koronakrisen har vist oss, så er det også at vi trenger økt selvforsyning av mat, medisiner og sikre kortreist beredskap. Men kamerater, arbeidernes internasjonale kampdag er også nettopp det, en dag for internasjonal solidaritet og det å se utover Norges egne grenser. Så vi må ikke bare med ord, men også i handling, hver eneste dag stå opp for de menneskene som er i en annen situasjon enn vår. I dag så har vi nesten 80 millioner mennesker på flukt fra krig, terror og klimaendringer. Tusenvis av disse menneskene har vi sett fryktelige bilder av i Moria-leiren Elas. Og det er arbeiderbevegelsen sin fordømte plikt å kjempe for at Norge skal ta imot flere av disse menneskene og gi dem en trygg havn. Det har vi råd til, det har vi plass til, og det har vi hjerterom til. Og kamerater, i disse dager får også Israel mye oppmerksomhet fordi de klarer å vaksinere en såpass stor del av befolkningen sin. Men den historien har en veldig mørk bakside. For Israel er en okkupasjonsmakt, og de sitter på millioner av vaksiner. Palestinerne derimot, på okkupert territorium, må nøye seg med noen tusen. Og dette understreker bare viktigheten, og understreker den uretten som det palestinske folket gjennom 70 år med okkupasjon og undertrykking fra Israel har lidd. Det er høyst på tide at Norge, i likhet med det LO krever, går inn for å boykotte Israel og kjempe for et fritt Palestina. Kamerater, utfordringene foran oss er mange. Jeg kunne stått her i hele dag, men den største kampen framover blir å bli kvitt Erna Solberg og de mørkeblå kaster de ut av regjeringskontorene. På høyre side av dere, de har kanskje pengene på sin side, men vi har noe som er sterkere. Vi har hverandre. Og sammen kan vi flytte fjell. Det har vår bevegelse vist tidligere. For det er jo ikke på grunn av kapitalismen at arbeidsfolk har fått sine rettigheter som de har i dag. Det er på tross av kapitalismen. For rettighetene er kjempet fram, fordi kapitalismen skaper sin egen hovedmotstander, den organiserte arbeiderbevegelsen, som i over 100 år har gått i spissen for alle menneskers frihet, likhet og fellesskap. Tusen takk til meg alle sammen, og gratulerer så mye med dagen!
Kamerater, de av oss som har vært med en stund, er godt kjent med spørsmålet «Hvor var du da, Oddvar Brå, Brakstaven?» Bakgrunnen var skiløpet Oddvar Brå brakk den ene skistaven i en spennende VM-innspurt, og endte med å dele gullmedaljen med sin spurtmakker. I fremtiden vil vi kanskje spørre hverandre «Hvor var du 12. mars 2020?» Den dagen Norge stengte ned, og alle fikk hjemmekontor. Eller gjorde de det? Hvor var du? Var du en av dem som fortsatt jobbet i helsevesenet? Eller i barnehagen? Eller på skolen? Sørget du for at vi hadde rent vann? Var det deg som hentet avfallet? Eller kjørte oss i bussen? Eller var du den som sørget for at veiene var kjørebare? Kanskje var det deg som sørget for at det var nok mat i butikken? Var du en av dem som ble klappet for? Var du en av dem som sto i fronten og holdt Norge i gang? Var du en av dem som gikk på jobb hver dag og utsatte deg og din familie for smittefare? Var du en av dem som måtte slåss for å få tilgang til nok smittevernutstyr? Var du en av dem som sto stødig på post? Er du en av dem som alltid blir bedt om å vise moderasjon i lønnsoppgjøret? Kanskje var det deg med 17% fast stilling, som daglig sto med lua i ene hånd og telefonen i andre, og håpet at arbeidsgiver skulle kontakte deg for en vikario, slik at du fikk nok inntekter til å betale strømregninga med. Tenker du at det er på tide at man verdsetter innsatsen til deg som holder Norge i gang, og på en annen måte enn applaus fra hjemmekontorsverandaen, med økt lønn? Forskjellen øker blant folk. Vi har rekordmange millionærer i Norge. Samtidig vokser rekordmange barn opp i lavinntektsfamilie. Den kloke Per Fugli sa, «Rettferdigheten er den største kapital et land kan ha. Det er på tide å dele gullmedaljen. Gratulerer med dagen. Takk for meg.» Tanke är fri. Vem tror du den finner? Den flykter förbi slik skygger försvinner. Den kan ikke brennes av fiender.
kjennes. Og slik vil det alltid bli. Din tanke er fri. Jeg tenker hva jeg vil. Mitt ønske bestemmer. I stillhet blir det til. I ukjente drømmer. Min tanke og lengsel vil bryte hvert stengsel. Og slik vil det alltid bli. Min tanke er fri. Svinges vi inn bak jernslottet dører. Da flykter den vind som tankene fører. Fordi våre tanker kan rive ned skranker. Og slik vil det alltid bli. Vår tanke er fri. Og slik vil det alltid bli. Vår tanke er fri. Vi har gått under faner og flagg på en lang vei fra natt imot dag. Hån og spott har vi tålt, men når styrke ble målt, var vi sterkest, vi kjempet i lag. Det har hendt, våre rekker ble brutt av soldater med kuler og krutt. Men vår mannsterke her med de brukne gevær sto som fjell, og de seiret til slutt. Mange en bauta vil stå uten navn, reist av tårer, av sult og av savn. Over kvinner med mot som var stamme og rot, for et mailøp som vi fikk i favn. Snudd seg og gått, som tror frihet er noe man har fått. De vil smi for seg selv, tror på evner og hell. Slike folk har vår framtid forrått.
Nei, nå gjelder det mere enn før. For vi samholder rakner og dør. Venter fiende nok som vil splitte vår flokk. Og vår flamme blir aske og glør. Du skal synge, men aldri i mål. Du skal kjempe, men aldri med vold. Tusener støtter vår sak, så vær stolt og stå rak. Ta hverandre i handa og hold. Får lov til å takke for at dere kan ha følt oss på denne digitale markeringen av 1. mai i år. Og da står det bare igjen og ønsker en fortsatt fin dag her ifra Kragerø. Takk!